Hei folk, velkommen tilbake til en Charlotte Drake formue. Med meg gjør han nå, i fittjordene av vinduet mitt her, og fremsiden av huset er rett her utenfor, og det pøsregnet ute, så i... sorry om dere hører lida og regnet, om du treffer vinduene og sånt. Jeg håper ikke at det blir et problem, men i regnene meg, at dere ikke kan høre det, sier jo at jeg didder. Men ja, bare så dere vet det. Uansett, vi skal fortsette, og i forrige episode så lette vi etter Elena. Vi skal da gå til røyken fra vraket vårt og sjekke om hun er der, i nærheten i hvert fall. Men vi gikk den første her på øya, og det er folk som angriper oss hit på øynene, så vi må fighte oss gjennom en del folk. Men der er det en granat, G to the motherfucking G. Ok. Greit, men her har vi en skott. Nei, det der var toppen. Uansett, nå skal vi... komme oss videre, så om vi kommer oss over den elva her uten problemer gjenstår jo å se, men... Åh, oh, shit. Ok, det der gikk bra. Ja da. Oi, shit, det er folk der. Vet du hva? Jeg tror jeg går i dekning her. Faen. Men... ja, det er bra. Den dårlige tingen er at vi ikke får ammo for folk her da, siden de er helt der oppe. Faen, tåler jo å bli skutt sånn 50 millioner ganger. Men jeg skal ikke klage da, vi blir jo skutt sånn... ikke dømme, jeg følte meg, ok. Men jeg skal ikke klage da, vi blir jo skutt sånn hvert andre sekund liksom, og vi lever hvis vi går i shelter litt rann liksom, så... Men hei, vi er playerne, det hadde vært kjedelig hvis vi døde sånn jævlig lett. Ok, det der gir faen ikke meningen at vi ikke datt ned egentlig. Det der motstridet er litt naturlig slå da, men hei, jeg klager ikke, jeg døde ikke liksom på den. Jeg regner at vi skal dit, hopper vi. Yes. Jeg føler at ting kjente å være veldig løst akkurat her og glatt. Jep, og det er sånn. Hvordan i alle helsiges dager døde de der? Og hvorfor må jeg dette ned fossen på? Han kan ikke bare drukne der oppe. Nei, ja, det er sterk strøm da, bare. Ok. Der, vet du. Hvorfor er jeg... det ser ut som at jeg er våt. Hvorfor er jeg fortsatt våt fra at jeg døde i sted, liksom? Jeg respawnet nå, det skjedde ikke der, liksom. Skillspillen. Det rimer opp. Ok, ned her. Wow, det er langt ned. Oi, shit. Ok. Det går bra. Åh, nei. Dette kan ikke være bra. Nei, kanskje det kan. Jalla og svegg. Oi, shit. Har han sett meg? Ja, det har han. Yay. Dette blir jo faen med en jævla piknik, da. Vel, de må være jævlig god sikte, eller ha en god sniper eller noe sånt, for å få skutt meg ned fra jeg er på. Ok, dude. Held dette her, vet du. Åh, oh, Timber! Åh, oh, shit. Halloen! Han er der på oss nå. Åh, come on! Så jeg dere der, jeg teleportet til andre siden! Wow, jeg hadde dødd uansett, men... da må jeg speed opp dekker her. Timber! Faner! Chill! Ikke chill på bilen. Timber.
Yes! Ok, greit. Ha det bra, Bitsu. Ok, så jeg måtte tydeligvis gå på den. Jeg tenkte å hoppe i og bare yolo siden det er dårlig tid og den tingen kan raste ned. Men nei, for all del. Ok. Hopper vi hit. Ok, for at jeg kommer til å dø nå. Ok, det der gikk bra. Ok, da er jeg vanlig mann, det gikk. Fortsett bra. Jeg er vanlig mann, det går bra. Det går bra! Det går helt fint! Chill nå. Calm the fuck down. Kjøkka i hit, du må ikke ha timer sånn bort hit. Ikke dø, please! Please, ikke dø! Det hadde vært veldig fint hvis de fikk lov å leve. Oh, come on! Oh, come on! Face, face, face til faen. De kan ikke treffe meg her, come on. Ok, det går fint da. Assholes! Faen er han. Hvordan er kampfyren der døde nå? Som på real. Ok. For at vi må bruke opp absolutt all AK-mon for å ta ned sånn to folk, men... Ja, ja. Spike. Ja, jeg kan gå ned og sette bare noe her. En skatt, muligens. Ja da! Den inka sølvbeholder. Ser nice ut. Hvis vi finner noe sølv, kan vi alltid ha den der. Antar jeg. Swag. Never mind. Nei, ok, vi kan bare hoppe opp dit da. Det gjør saken mye enklere. Så frustrerende å tisse, sånn... Det her er bedre i andre spill, da man liksom fikser det, men i det første spillet så er det jævla vanskelig å kontrollere hvor du hopper av til. Eller du hopper av, så bare går du den i totalt random retning, liksom. Nei, vel. Ja. Vi skal klatre i så her, da. Ja, det er greit. Sure. Ah, det er flyet vårt. Jeg lurer på om Elena er i nærheten. Det er sikkert flyttet folk her, da, så... den lyden, da. What? Oh, wow, han så meg faktisk ikke. Ok, det gir meg tid til å strategisk. Strategisk planlegget her, selv om det her sikkert har vært dette. Jeg har dårlig langsyn, og det er veldig pikselert aktig der borte, fordi det ikke er så bra grafikk i det første spillet her. Vi ser så vidt hvor folk er, men... Det går bra, har vi noen trendere på nå der borte? Ser ikke noen. Er jeg blind, eller? For å spare ammo, så tar vi han der når han kommer nærmere nok. Så peser vi bort dit, og så tar vi den AK-en, eller AK-ammoen. Come on! Så må vi bli her. Det er litt av stund at gå. Swag! Han bare kommer til å dø så jævlig. Nei, det er ikke han til å dø så jævlig. Det er bare det da. Å, sånn for bitch! Ha det bra. See you in hell. Det gikk ikke 100% av planen, men jeg hadde ikke forventet det heller, for å si det sånn. Som regel til helvete hvor det går, liksom. Ja da. Ok. Ja, ah, har vi såpass mye? Ja, ah, Timber! Ok, den der så ikke engang, men sure. Bra timing.
Ja, ah, han har boom. Headshot, bjerts. 20 hodeskudd. Hodeskudd faktisk, headshot etter det, men antar at det er hodeskudd på norsk, men jeg vet ikke hva som AK må være. Nei, vi var med på den her, altså. Så nå ble jeg stradet ute. Jeg håper dere ikke hører det. Om dere gjør det, så håper jeg at det ikke forstyrrer dere. For alt jeg vet, så er ikke dere en dritt, da. Men, ja. Jeg har noe i halsen, virker det som. Er det noe? Ja, jeg skal holde opp dit. Yes. Der da. Det er kanskje en tau jeg kanskje går inn i den. Wow, det er litt komisk. 2007-spill. Ok, hun er mest sannsynlig ikke her. Hun hoppet jo ut før meg, så vi burde jo egentlig gå i motsattretning, men jeg regner med at hun ville gått mot røyken, hvis hun også. Det er den eneste ledetråden vi har, liksom, så... Ja, der er kortet. Seriøst, blåste det virkelig gutt på ene. Sweet. 16 fortsatt på, det kommer ikke tekst når han får sweet, men de gjør ikke noe, jeg bare liker å ha det, liksom. Ah. Hun er helt sikkert der, da. Har litt e-teksting på. Må bare sjekke her, ass. Innstillinger. Lead. I faen nå. Ok, vel, jeg vet hvordan man skal over på i så fall. Åh, hei, bros. Assholes. I faen da. Du overlever ikke et shotgun-skudd da, du blir i hvert fall slått ut. Baby, nå skal du være realistisk med meg her, altså. Ha det bra. Ok, da skal AK og ammo. Thank you. Takk. Nei, vi tar AK. Åh, oh, hei, hallo. Hva skjer? Baby. Lukrativ måte å ta ut noen på. 64. Vi har en stack med AK-skudd. Hehe, Minecraft-referanse. Kult. Det var så lei meg. Jeg skal aldri si det der igjen. Men... Foruten om du vet om vi spiller Minecraft, men ja. Faen, altså, jævla han der er overalt. Oi, hva i helvete? Oi, shit. Bro. Faen, det er jo kryttene overalt. Men hvis jeg ikke ser den før, så rekker jeg ikke å gjøre opp på Timber, og det var veldig gøy å gjøre opp på Timber. Så... Da får jeg redigert en sånn kul skrift der for Timber også. Så... Ok. Enn så lenge... Kan vi bruke den? Faen er han? Yeah. Det som er bra med å ta skudda her, er at de liksom... Så de går igjennom hindringene, på en måte. Til en viss grad, i hvert fall. Hopp. Ok.
Litt granater, det fint også. Wow! Ok, nærmere. Sånn da. Nope, vi tar akkurat. Hun er helt sikkert der oppe. Sikkert er så jævla en halv til nå. Swag! Ok, det gikk bra. Ok, da bare droppet vi forsiktig ned dit. Ok. Så det går an å ta ut folk stille her. Det er fint å vite. Det er bare jævlig vanskelig. Ser ikke så veldig mange andre her. Åja, han der da. Hvem som skjøter han til nå der? Timber! Den prøver å tønne trikset på meg også, ser det ut som. En sniper, ser det ut som. Han der må vi ta ut. Yeah! 50 PM, 99 mm drap. Ja. Ha det bra. Faen, han blir den her dårlig å sikte, oh my god. Gangsta står jeg liksom. Altså, de kan ikke få dra folk som kaster bort ham, uansett hvordan situasjonen. Det virker ikke bra på avstand, men jeg liker ikke så godt noe her, uansett, så bare bruk opp skuddet. Da har vi i hvert fall prøvd å bruke den. Og det kommer flere. How delightful. Dude! Die already! Oi, shit! Det er jo faen med at ting sprenger og sånn der faen der. Hva i helvete? Åh, så er det sikkert en granat, jeg tror. Litt unødvendig å bruke den, kanskje på sånn her tånd. Ok, greit, altså. Da gir det mening at ting sprenger så jævlig mye. Det er så jævlig mange sånne fellår, jeg mener, de har sikkert satt opp salen, så... Jeg mener, hvem ellers kan ha vært? Ah, faen, det er mulig å ut av svar, ja. Shit. Ok, men det går bra, vi får bare gå gjennom her en gang til. Ah, sånn, ja. Jeg lurer å gå inn på dodge den. Så flott. Det er faen ikke mening, jeg blir jo åpenbart truffet han ikke vel, men... Hva er det?
Ok, opp her skal vi begynne å klatre. Dette er det stedet der Elena sikkert er fanget. Så da skal vi få ut Elena og prøve å redde henne. Waste of grenade. Vi ser til trappen. Da ser det kulest ut. Uansett, da skal vi prøve å forhåpentligvis redde henne i neste episode. Så takk for at du så på. Trykk om ned, bli med Vintermann i dag. Så snakkes vi i neste episode. Ha det bra. I feel paralyzed.